15% din populație. E un jucător care, într-adevăr, știe o primă limbă maghiară. Acum, lovitură liberă, respinsă de Fer, spectaculos, nu a fost spectaculos. Centru de Svensson, iată-l pe Tudorie, din nou ca Locaș, scoțând acest balon pentru vână, recuperarea norvegenilor, același Svensson cu o pasă foarte bună aici, Asheim, șutul Asheim. Din păcate, pentru norvegeni, el are doar dreptul. Ei, însă Tudorie, vârful din primul meci, nu mai ataca în central, a jucat însă. O minge trimisă periculos, o nouă paradă spectaculoasă din partea lui Bellafer. Arteon bruker alt for lang tid med ball, og da vinner Molde den i fin posisjon når Moström setter fart. Tilbake til Svensson. Og skyter med venstre foten der, og så får Berisha den unna for Viking. Antall skåringer etter 10 kamper den sesongen som han hadde hele fjordersesongen for Sarpsborg. Har så til de grader slått til, og Molde kommer igjen ved Sander Svensson. Stoppes av Sverrisson, og det frispark for Viking. Sjukru, greier han den da? Ja, det var på nære nippet det, men det gikk. Svensson er inne i feltet. Holdt tilbake igjen til Moström. Sine bytter. Start har mulighet igjen. Svensson prøver å komme seg forbi Berge. Det greier han. Og så er det vel til. Der kaster han seg ned og blokkerer det skuddet. Og så tar Oppdal det. Molde møter for øvrig Sandnes Ulf i neste serierunde. Og Sander Svensson, og så skårer 16-åringen!